Med mål. Ja da! Startmålet, Øyde Engenvik kan utfordre spilt alle minutter til nå, Øyde Engenvik. Slå mot Ofstad, og streffer stolpen.
Vi får en ny stor målsjans til Rosenborg her nå. Halvors mulighet til å utfordre på sin venstre kan kombinere bra da med Lund. Og der skal vi skole.